Aaron Moss og Renner tja Hoppen tid vunn og høyren for jeg var det best løykende li er var det av det? Nei, det er alltid ikke det jeg har alltid vidt å spalt den beste fotballen jeg har og sjående det fyrir helt da hadde vi kanskje altså vi spalt jo øyla vel fyrir helt men kanskje finner ikke den ikke stien men var kanskje nok så nå eller nok så ringet til å binde om ut i atterendan og får nok så normalt jøkne men sett nå alltid har kanskje vært bedre organiseret og jeg har alltid kjolver vidt å spalt den beste fotballen. Og det vet ikke at det nok mal om tjukkene er jo til noe som du kan bruke ergrettig om, takk ja? Jeg vet ikke om det har lært så nok mal inn, det er alltid ikke, altså. Vi har ikke lært nok mal inn, det er alltid ikke, altså. Men vi har skåret nok mal, og vi har kanskje... Det har kanskje vært usødlet for deg, den malen, ja. Og det har vært problemet, tjukkene, men sjående, det er malen som er tjukkene, så vi har ikke... Altså, marginalen er ikke vi kan gjøre, det er alltid svært, det er det største problemet, tjukkene. Er det noen særlig dyster du minnes deg for å særlig vel etter? Ja, det är flera distrikt som det var nöjt vi alltid. Jag hade inte kan komma särskilt tankar vi näka, men vi spalt var det som att skala hem och så spalt det rätt över alla. Öjlig underhållande och så han då Trunon ser dem upp sex och han flöver ekan ägg. Så det här minns särskilt var natt. Jag skulle ha lukat den här fäck.